med Erik X Erik X var jo chatten i stad, han jo der. Ja, jente på bildet. Erik X Stopp, hva er så toxic? Hvorfor ikke Erik X her? Ja, Erik, du burde komme ut. Jeg er jo her. MM vil jo faktisk ta turen. Ja. Har de begynt allerede? Meme Master 700. Åh, de har begynt allerede. Ja. Her er det Down Throws. Smash gutta. Ja. Vi bare meme kommer til. Vi bare, åh, merket er meme. Ja, vi gjør det. Hallo Erik XD, vi snakker om at vi har lyst til at du skal være i venueen, i ungdommens hus. Erik XD er den beste spilleren i Sunnmøre, eller? Ja, den beste spilleren i verden. Best i Sunnmøre. Jeg spilte jo med på Netplay, og ja. Falcon spiller. Flakon. Yoda. Oi. Young Fluff mistet av den. Young Fluff er ikke, jeg er absolutt ikke fornøyd ut med den, altså. Oi! Patch og Erik XD, og nå blir det bonding. Og litt grann bonding i chat. Young Fluff, han mister Tekken på F-tro. Du kan ikke miste Tekken i... Mot Young Fluff? Nei. Young Fluff. Men her kommer Sein med komboene. Shrine. Nice F-smash. Nice F-smash, Lirnese. Skal jeg spille mot stream på, mot Brekke, eller? Most likely Brekke. Ja. Ok. Ok. Jeg har ikke spilt på stream siden Hall of the Mountain King. Oh, the dim! Dim! Skal det bli litt dim? Men dim er ikke gym? Nei, det heter dim, sånn der turneringen i... Åh, jeg er dim, ja. Dim! It's looking dim at the loftstue. The attendance is looking dim. Du har ikke vært så aktiv nå. Ah, ok. Kjør på med dim, da. Ok, det er... jeg likte Stokes. Men jeg mener en F-smash, en solid F-smash om snart. Jeg tror han har den edge-garden her, ja. Ja. Hopper bare uten back-up, men... Svein ser helt gøy ut i dag. Oi. Så ikke... Ja, det... Du må ikke misse... Ser litt sånn... Oi, han får den. Nå er det helt likt, han... Han bare thrower den ut. Ja. Men jeg spilte med han i sted, og det er liksom... Han skjønner neutral. Ja, sant. Han er smart. Han har liksom fundamentet som sånn neutral for Smash 4. Hvis han faktisk 4, spilte ja. Spillet, så... Ja, hvis han har lært liksom. Tekst og sånn, så ja. Det er nettopp det. Han har liksom grunnlaget der til å kunne noe. Han må bare... Men han bare har... Ja, prikke her. Prikk og dikk. Og oldies og snoldies. Ja. Max gay. Max gay her. Max er Nick. Max gay. Oi. Jo, men han heter... Det er AS-meme! Ja, ok. Det er Asker. Det er vennene. Se når det er over, sant? Ja, oh. Det er bare så lett sånn. Jeg tror det var den syrte til. Ja, med to F-svein. Jeg tror Young Fluff sier ut at det er Svein. Oh, shit. Er ikke Svein den beste spilleren i hele verden? Etter Erik 60? Hva var det du skulle si? Jo, Svein pleier faktisk ikke å bli tatt av dette her, så... Oi, Fox. Bitte Fox, ja. Thunk? Ja. Nå... No. Ja. Jeg synes det er litt, kanskje litt dumt, men ja. Jau. Ja, ok, nå Sein tenker, ok, vi kjører Fox-system. Han burde kanskje grabbet kanten. Det ser jo bra ut, bedre ut for Svein. Eller, det så jo bra ut på starten med Falco-game også, så ble han bare comebacket på hardt. Ja, siste gang de spilte, så spilte han Fox. Hvem er Grey? Med A-I. Linesu. Linesu? Ja. Og er Grey bonus. Yes, det er liksom... Det er så lett å bare shield away der skjuta shield. Det er jo... Ja, det er sånn. Quarters. Ok. Den før top 8, den før top 8. Ja. Så top 12 da. Det står på bracketen faktisk. Hva gammel er det? Yes. Nytt ramme! Ja. Du stayed aside me. Young Fluff! Young Fluff, det er faktisk veldig... Nei! Men prøvde han faktisk på ledge dash? Han bare går sånn der, og så prøver han på ledge dash! Oi! Han ble tatt igjen. Young Fluff! Oi! Young Fluff, gutta! Han gjorde en way dash da. Young Fluff! Nei, han ser ikke ut som han er vanskelig å spille mot, men han bare skjønner spillet. Han er som sånn Ken, I guess. Du kan vel si Ken, da. Du blir overrasket over, liksom. Jeg ble overrasket over at han... Jeg måtte liksom comeback på han. Fuck spillespillen til Young Fluff. Jo, men sånn... Hvis det funker, så funker det, liksom. Ja, for han er så basic i Smash... Han er så basic i Smash 4 også, liksom. Ja. Men greia med F-smashene hans, ikke sant?
Greia med F-smashene til til Youngfluff, det at de det jo, ok, det var bare det, men, nei, men sånn, han spiller jo han spiller neutral bra liksom. Det ville ikke funke om han var dårlig i neutral. Ja. For da ville han ikke hitta noen av dem, ikke sant? De har ikke super armor på Marth. Marth F-smash har ikke super armor. Jeg tror Charizard F-smash har det i Smash 4. Ja, han spiller. Whom's care? Det var nesten. Rulling! Youngfluff! Rulling! Det var game. Nei, oi. Ok, jeg bommer. Nei. Oi. Youngfluff, vi så Youngfluff gjøre syke comebacks forrige gang. Han kom bare til hvorfor? Han kunne jo bare Feral gjort noe. Jeg vet det, han går alle ut. Eller, for han gjør jo han spiller så simpel, han bare venter på at folk liksom skal fucke opp. Ja. Det er det jeg tror er problemet hans her. Jeg så han drev og snakket på Twitter. Han bare sånn, jeg blir ikke bedre, jeg er ikke med, eller, men han men ja, vi har begynt å prakke hjemme hos meg hver uke da. Eller vi begynte med det forrige uke, så men sånn, han gjør jo ikke han spiller Smash 4 i Melee liksom. Ja. Han går ikke offstage. Han gjør ikke sånne ting som man skal gjøre i Melee da. Eller, man må ikke, men det er jo recommended. Ja. Der ville det vært mye bedre å gå for eksempel dashdance, vente på hva han gjør ut av mistake, og så gå for en grab eller et eller annet sånt da. Siden det er Marth på FD, men ja, tipper det var stokk. Den skikkelig simple spillestilen hans får han jo til stede. Det gjør jo at han klarer liksom å spille spillet da, men sånn og det funker best mot Spaces liksom. Ja, selvsagt. Ja. Det er Spaces det fungerer mot. Jeg vil si mot Floaties, så kan det hende at Youngfluff bare får problemer. Ja. Det er bare friendly. Ikke bruk det. Det er friendly setup. Gate! Det handler om å være seg selv 110%. Nei, ja, men jo, men vi bare snakker. Nei, men det er jo det er ikke nødvendigvis riktige ting, men det er en situasjon hvor jo, du burde gå offstage og liksom gjøre det da. Men liksom, ingen er så vant til det Youngfluff gjør heller, og da blir det liksom sånn. Nei. Da kan det funke på folk som ikke er så gode til å adapte til nye spillestiler, for eksempel. Ja, det funker jo på dårligere spillere. Ja, det er veldig bra. Det er jo det. Så og plutselig bare grabber han. Altså det er sånn, han har gått F-smashen hele dagen. Mot meg så grabber han mye mer, og så bare turner han opp F-smashen etter hvert. Da var det jo mye mer predictable da. Men når han mixet dem opp, så ble jeg truffet litt, liksom. Det er jo det er bra, men nei, det var dårligst design det. Det er så tragisk, det er så, det gjør så vondt. For Svein vet at han ikke blir hittet av det, og så blir han tiltet, ikke sant? Og da nå, det er ikke en veldig stor ledelse for Svein dette nå, det er jo siste nei, det er game, det. Så ok, det var dårlig, men det funket, fordi Youngfluff liksom men noen ganger så må du bare gjøre rare ting. Jo, men han gjorde reverse bear på shield, det er smash. Det er jo absolutt så og Svein taunter. Youngfluff upset, MM7 ikke hyped i chatten. Er Youngfluff side over? Nei. Nei, ok. Svein er jo 80 i Bergen. Jo, men look at this. Svein blir så tiltet. Hvorfor gjør han ikke? Ok, jeg fant ut det man må gjøre mot Youngfluff. Det er bare high recovery, så kan han ikke drepe. Ja, han kan ikke cover options, han vet ikke hva han skal gjøre. Liksom ja, jeg tror også Svein har dette, mindre han liksom gimpet heft. Vi ser at Stokker blir gimpet heft. Hvis han bare blir F-smashen, altså der, han kan bare dash dance og bait ut F-smashen. Ja, han er jo den bedre spilleren, ikke sant? Men han kan lett tape, fordi nå blir han se Youngfluff, det er skummelt. Det er som, har du sett det klippet med Mythic King hvor han bare gjør sånn, står sånn, går turn around, og så bare F-smasher han eller whatever. Ja, ja, ja. Eller var det down, jeg husker. Det var et eller annet. Og han gikk veldig langt ut. Det er vel stokk? Nei. Han hesitated veldig der, han Hvis Svein nei. Det er stopp. Det er farlig. Nei, nå kan Svein bare bli cheesa, altså. Nei, det er han vel edge. Han må gjøre up-to-up, ja. Youngfluff har ingenting å tape på Camper Ledge. Hvorfor Camper Ledge? Fordi han har ikke noe å tape. Han burde egentlig bare ta laserne. Hvis Svein kommer til å approach etter hvert. Ja, det er sant. Det er her er det vanskelig å være han spilleren som leder. Altså, han Svein! Se han Svein, han har lyst til å hvis Svein går for en upsmash, han vil bare bli ferdig. Og F-smashen nå, så han vil bli ferdig med gamen, liksom. Ja. Oi. Ja, nå det er vel nei! Den grabbing. Det var jævlig skummelt. Svein choker veldig. Chokes. Å nei. Kjolde alt for lite. Ja, det var closer enn
Åh, oh, nei. Men Svein klutcher ut. Hæ?